куда ты едешь сегодня? Нет, ты скажи мне, куда ты едешь? В Биркен. Да, и что ты там будешь делать в Биркене? В аквариум, да? А теперь скажи по-английски. Where are you going today? I'm going to aquarium. In the Bergen? In Norway. Sånn. Ja, jeg tar det etterpå. Jeg kan gå og hente. Niklas, det er fint. Nei, vi skal gå inn og så opp trappa. Ja, opp trappa. En etasje. Nei, ja, første. Jeg håper å si andre. Sånn. Vær så god. Dalombakken her og greier. Egg. Ja, se. Silva. Skal du åpne den her? Ja, du kan få åpne. Vent da, kan Sofie først åpne? Ja, se. Skal du også åpne den? Ok. Ja, ok. Ja, hva sa du? Ja, se, Sofie. Vær så god. Oi, kan du åpne her da? Åpne på bordet her da. Nei, men du kan åpne det. Jeg liker ikke å åpne. Skal jeg hjelpe? Vet du hva Niklas kan hjelpe deg? Nei, skal jeg... Se her da. Se hva Niklas gjorde her. Skal vi se om vi kan åpne her. Skal vi se. Skal vi se. Se da. Oi. Oi. Niklas tok jo bare og... Tok opp hele greiene her, vet du. Hva sa han? Hva fikk du han? Kan du vise meg hva du... Hvordan er det? Det er varingen der. Det er varingen der, men vi kan se her sånn. Det er varingen der. Ja. Ja. Se, kan vi se på den? Åh, den her var jo kjemperå da. Åh, vi må putte på den. Åh. Kan du sjekke? Skal se da. Bibo. Åh. Hva er det på Bibo? Bibo er min. Åh. Åh. Oi, oi, oi. Bibo. Se på den da. Bibo. Fy, rakkeren. Ja, Niklas som valgte den. Den her var skikkelig stilig, altså. Og jeg skal hjelpe med meg, Sofie, og åpne denne. Du åpner den, ja. Hvem var det her, da? Det var jo... Jogay. Jogay, ja. Nei, Og Bimbo. Nei, Bingo. Han heter Bingo. Ja. Se, legg den opp her, da. Og se på her, da. Åh, dritstilig. Dette var jo kjempekule. Solide biler her, altså. Det her er rått. Nei. One more, ok. Jeg tror den er god, altså. Den er en Thunder Dipper. Vi kan sove i første makke, da.
Sofie. Ja, ta Sofie først makke. Å, se, Sofie. Da se da. Er det godt? Njamma, jamma. Oi. Hvordan smaker den da? Var den god, eller? Du, men jeg lurer på. Se her. Se her da. Holder du den her, her? Mot her, sånn. Se her. Jeg lurer på, ja. Mot der. Ja, se her nå. Den har... Ah, det finger da. For, se her da. Den det en finger. Og det vi gjør da, vi tar stapper den ned her. Ja, hva? Se det her. Dere, jeg må prøve, jeg må prøve. Ja, da må du... Da, her da, du må smake. Niklas smaker. Og så smaker det. Er det godt? Mhm. Ja. Å, bra, så det ja. Var det litt sterkt? Sterkt, eller? Eggrød. Skal du ta meg også da? Ja. Det er egg, ja. Egg, eggrød.